Den her har vi gledet oss skikkelig til. NIO EL7. Hva er det? Jo, det er jo en 4,9 meter lang SUV. Havner jo sammen med Audi Q8 e-tron, BMW iX5 og den gjengen der. Men denne her kommer jo en del billigere, det skal vi komme tilbake til. Han har også noe spennende som ikke de andre har. En LiDAR. 2 kameraer der, 2 kameraer der. Kamera på speilene, kamera her, kamera bak og masse sensorer. Den bilen her skal faktisk være selvkjørende. Ikke riktig ennå, men vi skal i hvert fall sjekke hva vi kan få ut av den. Hva synes du om bilen da? Egentlig ganske kul. Har jo ikke noen grill, det har vi jo begynt å venne oss til. Det har vi her nede i stedet. Stående lykter, daytime running lights her sånn. Det er jo luftfjæring på den. 14,3 cm bakkeklaring og opp til 19,8. Egentlig ganske fine linjer på den. Og så skal vi ikke glemme at det er en kraftpakke. 480 kW eller 653 hestekrefter med 850 Newton. 0-100 på 3,9, 200 km i toppfart. Bør jo holde i massevis. Kinesiske biler er jo kanskje kjent for too much. Her er det vel rake motsatsen. Det er altså så cleant som det overhodet er mulig å få det. Her har du masse buskas fra regnskogen som er presset sammen til noe som egentlig er ganske fint. Så har du noe Alcantara-lignende greier her. Ganske enkelt ratt med multifunksjoner her sånn. Det er ikke noe merking her, men du skjønner jo veldig fort hva det her er. Dette er til cruisekontrollen. Dette her er til lyd opp og ned, litt funksjoner her. Og hvis du holder lenge på den knappen, så får du all kameravisning. Det kan være kjekt hvis du skal fremover og parkere for eksempel, for da går jo ikke kameraene på automatisk. Veldig fint, selvfølgelig fugleperspektiv. Du har en kjempehøy midtkonsol som gjør at du får en veldig intim følelse her. Det er veldig enkel betjening, kun en slags girrulle her sånn. Så har du hurtigmeny til bilmeny, så har du å låse opp dørene. Den er veldig viktig, den knappen, for ellers så får ikke de utvendig tak i dørhåndtakene hvis ikke du klemmer på den. Har du en enkel ladeplate, 2 koppholdere, og så har du den store luka her som kan åpnes begge veier, og med et ganske djupt, men ikke så veldig stort rom egentlig. Har litt lademuligheter her, og det har du også her nede i den store rommet her sånn. Har du en 12 volt i bakkant her. Skal vi si noe særlig negativt, så er det vel egentlig at jeg har aldri likt materialvalget til NIO. Det ser litt sånn taxiaktig ut. Det skinnet blir veldig fort litt blankt, ser litt kjipt ut. Men når det er sagt, du sitter ganske høyt her, men godt. Veldig gode stoler. Du kan justere seteputa ut og inn. Du har fin korsryggstøtte. Jeg sitter veldig godt i den bilen her, og du har massasje, varme og kjøling. Og den her har du jo til og med så du kan legge deg og få en fotskammel her sånn. Så luksusen er det ingenting å si på. Hovedmenyen er veldig enkel når man først blir kjent med den. Du har et stort kart, så har du media her, så har du bilmenyen her sånn. Går du inn der, da har du helse, kaller de det. Da har du overvåkning av hvordan bilen har det nå, med rekkevidde og alt mulig. Perfekt helsetilstand. Så har du forbruksdata her oppe. Kjørecomputeren er ikke verdens beste, og du må faktisk ha en kode for å tilbakestille kjørecomputeren. Så har du batteridata der. Det er jo også veldig kult her. NIO var jo de første som begynte med manuell oppvarming av batteriet. Men egentlig er det kanskje den bilen som trenger det minst, for her har du også battery swap, så du kan bare bytte hele batteriet. Spiller det ikke noen rolle om det er kaldt eller varmt. Så har du de forskjellige menyene nedover her som gjør at du egentlig kan stille inn bilen nesten sånn som du vil ha det selv. En rask knapp på den der, så får du faktisk kjøreprogrammene. Det er 5 av dem. I tillegg så har du faktisk nedoverbakkekontroll, snømodus, innstigningshjelp. Det vil egentlig si at du gir den høy bakkeklaring, den høyeste. Eller lavest på enkel innlasting, som du har kalt det.
Og så har du Eco Plus. Så har du også setevarme og sånne ting. Det kan du stille så alt funker automatisk hver gang det er kaldt. Ellers så kan du gjøre det manuelt, men det er litt tungvint. Da må du enten gå inn her, og så velge sete, og så velger du oppvarming. Men her kan du også velge ventilasjon, massasje eller slappe av, som noe heter her da. Ellers så kan du jo bare bruke Nomi, og da kan du bare si til henne: Hei Nomi! Hei! Sett på setevarme. Ok. Hei Nomi! Ja? Fell inn sidespeilene. Greit. Det Jeg feller inn sidespeilene. Det kan være veldig kjekt når du er i vaskeautomat for eksempel, for det er helt umulig å finne en knapp til her inne. Så Nomi kan brukes til ganske mye, men hun kan ikke brukes til å åpne bakluka. Hei Nomi! Ja? Kan du åpne bakluken? Åpne og lukk bagasjelokket på skjermen. Det må jeg gjøre selv. Når du gjør dette. Skal vi se litt på bagasjerommet da? NIO EL8 har et bagasjerom på 658 liter. Nå har vi satt det i nederste posisjon, og de har ikke noe bagasjeromsbeskytter her, men vi har lagt koffertene under. Da får vi plass til begge de to store koffertene våre. Og de to halvstore. Så dette her er et veldig fornuftig laget bagasjerom egentlig. Under gulvet her så har du egentlig bare litt reserveting og en subkasse. Du har egentlig ikke noe sted å legge fra deg noen kabler eller noe sånt da. Men når du legger hatthylla på det øverste og legger ned setene, så får du et kjempestort bagasjerom. NIO forteller ikke hvor stort bagasjerommet er med setene nedfelt. Han har heller ikke skiluke, heller ikke noe lastesikring, men han har i hvert fall litt kroker her, og han har kroker til poser, lys og 12-voltsuttak. Den bilen her har ikke tilhengfeste, men det kan du få, og den trekker faktisk 2 tonn. Baksetet er også et fint sted å være. Sjekk takhøyda, og panoramataket går helt bak hit. Gir jo en veldig luftig følelse. Så har du svart Alcantara-lignende stoff i taket. Veldig intimt og fint. Justerbar bakseterygg faktisk. Og du har ikke massasje, men du har noe som heter avslapping. For du har nemlig noe så sjelden som korsryggstøtte i baksetet på denne bilen her. Så her har du varme også. Ganske mye luksus der. Så har du faktisk et litt stort, fint armlene med litt treverk, eller buskas. Der har du et ganske stort rom, en USB-C. Så har du et sted du kan legge mobilen din. Dessverre så er det ikke ladeplate da. Den feller du ut sånn. Og koppholdere, så har du 2 koppholdere der. I tillegg så har du en skjerm her. Her kan du styre klimaanlegget, varmesetene, lyden. Du kan bytte kanaler på radioen. Så har du en USB-C der. Helt flatt gulv. For beina godt under stolen, selv om den er på det laveste. Og himla plass fram her. Litt sånn plastfølelse og litt kjipt igjen da, med at alt er veldig svart. Men her sitter du veldig godt. Her kunne godt den midtkonsolen ha forsvinnet litt lenger bort, så man kunne fått føttene litt lenger fram. For her sitter jeg både hardt med ryggen, og får jo 0 sidestøtte. Men en annen ting også, baksetene. Du sitter veldig høyt og fint der, så du har en veldig fin, god følelse her. Og baki så sitter jo ungene konge, som sagt, høyt. Her har du jo 2 Isofix bak, ingen foran. Men mellom setene så er det rundt 32 centimeter. Og faktisk veldig god plass her. NIO er faktisk like enkel å kjøre som design innvendig er. Du bare setter deg inn, setter den i drive, så er det bare å kjøre. Har jo masse power egentlig, men det er ikke noe som den bilen her innbyr til.
La den være i komfort, og så sitter du bare og koser deg med den bilen. Det det aller beste. Skal du ha maks effekt og 3,9 sekunder, så du nødt til å sette den i Sport Plus. Da blir luftfjæringene veldig harde. Han egentlig ikke noe spesielt god å kjøre, og styringen får en litt hardere følelse, og styringen i utgangspunktet gir ikke noe spesielt god følelse med underlaget eller presisjon, og det blir egentlig bare verre når du setter den i Sport Plus. En annen ting også, som litt dumt med Sport Plus, at du har ekstremt kort vandring på gasspedalen, så du sitter egentlig bare og napper og kjører, ikke behagelig for noen. Dette her jo ikke en bil som egentlig sånn supersoft, sånn som Mercedes har, men på normale veier så den komfortabel, men hvis du utfordrer den eller kjører på dårlige veier, så faller fjæringen litt igjennom egentlig. Da merker man at understellet foran og bak kanskje ikke helt harmonerer også, så den tar dumper og sånne ting litt rart. Det blir aldri sånn super ukomfortabelt, men man merker at det noen som har produsert biler lenger enn andre. Det merker man også når man skal bruke cruisekontrollen. Man skulle kanskje tro at med alt det utstyret og den enorme computerkraften som den bilen her har, at den skulle takle fint å kjøre autonomt, men faktisk så takler den det veldig dårlig. Før kryss, rundkjøringer, alle mulige sånne ting, så slakker den ikke ned fart eller noe som helst. Du dundrer inn i 60 km hvis du ikke gjør noe selv. Det helt tydelig at her har man tenkt at man skal basere seg på hva Lidar og alle de modellerer rundt den bilen her i fremtiden. I mellomtiden så hadde jeg nok syntes det var bedre om man hadde fulgt kart og sånne ting litt mer. Faktisk en Skoda jeg hadde for mange år siden, i 2014 kjøpte jeg den ny. Den har bedre adaptiv cruisekontroll enn den bilen her. På den faste testruta vår så klarte den bilen her et forbruk på ganske nøyaktig 2 kWh per mil. Det ikke veldig bra, men det helt godkjent. Da var det rett over pluss på gradestokken. Kjører jo bilen med den største batteripakka, den på 100 kW. Den gir deg en rekkevidde på 509 km. Du har også et 75 kWh batteri. Det gir deg en rekkevidde på 391, tror jeg. De fleste vil jo gå for det store batteriet her. Det minste batteriet, det har en kapasitet til å lade på 140 kW. Det største, merkelig nok, bare 126. Det jo litt synd, for det tar jo mye lenger til å lade også. Men hjemme kan begge lade på 11 kW. Det som fint med NIO jo at du kan jo rett og slett bare bytte batteri hvis du i nærheten av en av de 5 ladestasjonene som finnes i dag. Det jeg. Jeg dro rett og slett og bytta på swap-stasjon i Lier. Det tar en 5-6 minutter. Jeg var litt ukjent med det. Jeg skulle ønske at det var en litt enklere prosess, at bilen skjønte at han var i nærheten av en swap-stasjon, og det bare kom opp en knapp på dashbordet. Ellers så kunne det fantes bak batterimenyen, men det gjør den ikke. Du må inn på navigasjon faktisk, og så finner du swap-stasjonen der. Det knota jeg litt med, og i tillegg så måtte batteriet oppdateres til samme programvare som bilen, men det jo mye kjappere enn å lade opp den store batteripakka her. Nå vi akkurat ferdig med å lade Nion. Det går ikke fort. 1 time og 3 minutter fra 2 til 90%, og da har vi ladet 82 kWh. Den var så vidt oppe og snuste på 100 kW, ellers så har den ligget til dels langt under. Så battery swap greia for de som skal ut og reise her, altså. Så hva synes vi om EL7? Det jo ikke en veldig dyr bil. Han koster 682 000 kroner, uansett om du velger den minste eller største batteripakka.
For du leier jo batteriene i den her. Velger du den minste, så koster det 1400 kroner i måneden. Velger du den største, så koster det 2000. Da får du også 200 kW strøm per måned, altså 2 batteribytter da, med den store og egentlig 3 med den minste. Eller du kan bruke de kilowattene på enten Nios egne hurtigladere eller på en av samarbeidspartnerne deres. Hvis du velger å kjøpe bil med batteri, da koster jo den bilen her 160 000 kroner mer, og med de største hjula og de mest sprelske fargene, så begynner faktisk prisen å nærme seg det man betaler for en Audi Q8 e-tron. Da er jeg nok litt mer i tvil, men går du for leasing av batteriet, da får du også faktisk nye, friske batterier hele tiden, og du vil vel kanskje også være en av de første i Norge som får muligheten til å kjøre med faststoffbatteri. For om ikke lenge så skal den bilen her også bli tilgjengelig med 150 kWh batteri. Da får du en rekkevidde på nærmere 800 km, tenker jeg. Og det kan jo være kjekt da, hvis du for eksempel skal på langtur i ferien, bytte abonnement noen måneder, så har du kjempelang rekkevidde. Det er jo en mulighet som ingen andre har, i hvert fall foreløpig.